Det var meg, Magnus og Arnor og DG som hadde konkurransen I Marbella I dag. Og på menyen I dag så var det kanonball. Og de som hadde flest spillere igjen etter 3 minutter, de vant. Ja! Don't crash! Hei! Hei! Only have 10 seconds to throw. Alex, 10 seconds you have to throw. Ja, vi nødt til det. Oi! Ok. Han dommer. Yeah! Guys, 10 seconds. Yeah! Emil ute. Emil, la oss opp her! Touch, det var touch. Nei. Rolig. Alex, hvor skal du? Ja! Nei, ta bruk ballen til å få den unna. Plutselig er tida. Nei, 30 sekunder. Kan være lurt her, tror jeg. Ballhenter bak. Dere må kaste på en, og så de løper, så kaster den andre. En på høyre siden, en på venstre siden. Nei, ut på benen, kan du! Nei, nå det 10 sekunder fra nå. 10, 9, 8, 7, 6. Gutta, bruk 10, ja, gutt. Ja, men jeg teller. I bakken først, rolig. Ok. 10, 9, 8, 7, 6. 6 sekunder. Ah, så blir du stressa da. Ro. Bra. Ro. Ja, myk, myk og fin, Thomas. Her vinner vi lett. 10, 9, 8, 7, 5, 3, 2, 1. Ja, bra kast, boys. Gå ned på 5. Kom igjen, nei, nei. Hvis vi kaster fort, så går det. Men hvis du bruker lang tid, så... Ja! Ja! Den kjempe, kjempefang. Fredrik er ute. Ja, så er det. George! Ja! Hvem det da? George! Det ferdig. Ah, good throw, boys! Yes! Hey. Lagkonkurranse, da gikk 2 poeng til vinnerne, oransje. Og så var det minus 2 til kryss.
Gjennomføring, den er jeg innabil på, så den er jo videreført til Geir. Hva blir gjennomføringen? Gjennomføringen er veldig bra. En på... Klart og tydelig. Ja, også litt. Så var det litt sånn reglement da, vi kunne stå med, fant på noen regler og sånn. Jeg fant smutter med en gang da, i reglementet, så jeg tenker sånn, det er alltid. Kreativitet, en, og en for gjennomføring. Pluss tre, det er gjennomføring. Pluss poeng til meningen av meg, for å